Velkommen til gjennomgang av digitalårsmøte.no, et digitalt verktøy dere skal bruke under kommende årsmøter. For å logge dere på, taster dere inn www.digitaleårsmøter.no. Her kommer dere til forsiden. Nå må dere først registrere dere, så kom i gang. Her skriver dere inn navnet på lokallaget. Organisasjonsnummeret, hvis dere ikke har det tilgjengelig, finner dere på Brønnøysundregistrene. Telefonnummeret deres, eller til den personen som skal være admin. Selskapstype, her kan dere velge forening. Nå har jeg allerede opprettet, og går da opp igjen. Og trykker da login. Her må dere skrive inn telefonnummeret deres. Så vil du få tilsendt en firesifrede kode på telefonen. Vi bare venter litt. Taster den, og så skal dere komme inn. Hos dere så vil den siden her være helt tom. Det betyr at da må vi opprette et nytt møte. Her får dere valg mellom ordinært årsmøte eller ekstraordinært årsmøte. Dere trykker ordinært møte. Møtet skal avholdes i 2021. Så må dere da velge de styremedlemmer som er på valg. Styreleder, styremedlem, antall styremedlemmer og antall varemedlemmer. Så må du da velge sak igjen. Det kommer ikke noe videre, som du ser, så står et utropstegn. Som betyr at jeg må legge inn kandidater for styreverv. Da trykker du på den grønne pilen. Og her står det da mangler tre kandidater. Så må du legge inn de tre kandidatene. Det er da styreleder. Lagre. Da mangler vi to kandidater. Det er da styremedlem. Lagre. Og så mangler vi da en kandidat til. Som da blir varamedlem. Så kan det også da oppgi periode. 2021 til 2022. Da har dere lagt inn de styremedlemmene som er på valg. Minimere den litt igjen. Og da ser dere at denne blir borte. Da kan dere fortsette å legge inn hele sakslisten. Nå skal ikke jeg legge inn hele den, men legger inn et par eksempler. Titel, for eksempel da godkjenning av innkalling. Her kan dere skrive noe, det er helt fritt valg egentlig. For eksempel da dere skal her godkjenne innkalling. Det kommer litt an på innkalling. Styrets mening. Styret godkjenner innkallingen. Så må dere velge da flertall. Her får dere da forskjellige valg. Og dere kan også lese om de forskjellige valgene. I dette tilfellet så er det jo da normalt flertall som gjelder. Forslag til vedtak. Årsmøte godkjenner innkallingen og legg til. Så kan jeg også da legge ved et vedlegg, for eksempel da innkallingen. Og her kan du da gå inn og redigere saken på nytt hvis det er noe feil.
Så kan vi legge inn en ny sak. Titel, godkjenning av budsjett 2021. Beskrivelse, kan du for eksempel skrive årsmøte kan her godkjenne budsjett for 2021. Styrets mening. Årsmøte godkjenner budsjett. Krav til flertall. Her vil også da normalt gjelde. Forslag til vedtak. Årsmøte godkjenner budsjett 2021 uten anmerkning, for eksempel. Og legg til. Og så legger jeg til budsjettet her. Da kommer det opp på PC-en deres. Og sånn fortsetter til alle sakene er lagt inn og legges inn i riktig rekkefølge i forhold til den saksinnstillingen. Når dere ferdig med hele sakslisten, så må dere da legge inn de medlemmene som skal være med, som skal stemme, altså betalende medlemmer. Da vi kommet inn her, hvor vi da kan legge til medlemmer, eller importere medlemmer. Da jeg lagt inn tre eksempler. Skal du legge til manuelt, legg til, og da legger inn fornavn, etternavn, e-post, mobilnummer og om personen skal være medlem og eller administrator. Ønsker du endringer etterkant, trykker du bare på medlemmet, og så kan du da endre rollene. Importer fra Excel. Nå må du sørge for at du har en kolonne på fornavn, en for etternavn, telefonnummer og e-post. Så blir de lagt inn automatisk etterpå. Så kan du gå tilbake når du ferdig med det. Det er det siste steget, det blir da å velge tidsrom og invitasjon. Her velger du når årsmøtet skal starte, og her når det skal slutte. Og som det står øverst, årsmøtet holdes for 8 til 20 dager. Dette blir da meldingen som sendes ut til medlemmene. Og dette er da linken de må logge seg inn på. Og på samme måte som de også logger seg inn med telefonnummeret, mobiltelefonnummer, og får da tilsendt kode etterpå. Her bekrefter du at du er ferdig, og da står det også at invitasjonen sendes ut 12. januar klokken 09. Så helt frem til siste sekund før 09, så kan du da redigere saksliste til årsmøtet. Det var det. Og da sier jeg bare godt valg.